Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fantive, Odd Linus. 0-0, ett poeng på to kamper mot Sandefjord i år. Du fornøyd med ett poeng, eller du skuffet over totalen? Jeg skuffet over at vi ikke får mer på de to kampene. Og jeg også skuffet over kampen i dag. For vi gjør ikke en bra første omgang. Etter 80 minutter, da begynner vi å få en grei mulighet til å kunne ta med oss pengene. Men vi klarer ikke å se sjansene. Tobias skårer da hvor alle andre burde ha skåret. Nei, hadde skåret på hullet. Den siste sjansen der som han vender opp inne på femmeteren og setter den i, prøver å sette den lengste hjørnet, den tenker på? Ja, når han vrir skjønner forsvaret, prøver å sette den lengste. Han burde løfte litt i hvert fall, og så burde han faktisk sette den i mål uansett. Om han ikke har vært god i år eller ikke, så burde han sette den i mål når han får den muligheten. Isolert sett så er vel ikke ett poeng bort mot Sandefjord noen krise. Er det mer måten kampen utfolder seg på som du er skuffet over, eller hva tenker du? Ja, kampen også, det hadde ikke vi sett i sjansene når vi får det på slutten her. Vi får store sjanser på slutten her. Tobias er jo med på å skape disse sjansene, men han klarer ikke å sette den i mål når han burde gjøre det. Altså, Milan er heldig med kjemperedning av keeper, altså, uten av det så skaper vi ingenting. Så jeg er skuffet over det selvfølgelig. Det er noen som snakker om at laget bak Odd har begynt å vinne, at det fortsatt trenger en 5-6 poeng for å være trygge. Er det noe du tenker på, eller? Ja. Jeg vet jo hvor nærme Odd er den bunnen, og det er jo selvfølgelig skummelt det. Jeg vil jo ikke havne der og kjempe på den delen der av tabellen, men så er det når vi ikke er gode i år, da blir det å kjempe der hvis ikke vi blir så veldig mye bedre. Så ja. Ja, nå kom det bil her, så... Nei, men det er bra. Takk skal du ha, Adrinus. Veldig.